Matematikk R2, eksempel på derivasjon av trigonometrisk funksjon. Femtestrengen på en gitar har tonen A. Frekvensen er 110 Hz. Det vil si at strengen beveger seg fra den ene ytterposisjonen her, forbi likevektsposisjonen, til motsatt ytterlighet og tilbake igjen, 110 ganger per sekund. Jeg tenker meg at amplituden, det maksimale utslaget her på midten av strengen, er 5 millimeter, altså 0,005 meter. Jeg vil komme frem til en trigonometrisk funksjon som gir oss posisjonen til et punkt midt på strengen som funksjon av tida. Sammenhengen mellom frekvens og periode er at stor T, som er periode i fysikk, er lik 1 delt på frekvens, altså 1 delt på 110, og det blir i sekund, 110 dels sekund. Jeg ønsker å finne en sinusfunksjon på formen f av x er lik a ganger sinus til cx. Og for å finne c, så vet man at c alltid er 2 pi delt på periode, altså 2 pi delt på 110 del, som er det samme som 220 pi, og som er tilnærmet lik 691. Jeg kaller min funksjon for s av t. S er mye brukt som posisjon, som symbol for posisjon, og amplituden min er 0,005. Så jeg får 0,005 ganger sinus t 691 t. Jeg vil finne et uttrykk for farten til dette punktet, altså en funksjon som gir meg farten til dette punktet som funksjon av tida. Og fart er den deriverte av posisjon. Jeg trenger altså da den deriverte til denne funksjonen, og den deriverte av sinus er jo kosinus. Og så jeg får 0,005 kosinus til 691 t. Så må jeg gange med den deriverte av kjernen, altså gange med 691. Og 0,005 ganger 691, det er 3,46, så jeg får 3,46 kosinus til 691 t, som blir uttrykket for farten. Jeg vil også finne et uttrykk for en funksjon for akselerasjonen til dette punktet på strengen, midt på strengen. Og akselerasjon, det er den deriverte til farten, for akselerasjon er jo endring av fart. Den deriverte av kosinus er jo minus sinus. Så jeg får 3,46 ganger minus sinus til 691 t, og så må jeg nok en gang gange med den deriverte til kjernen, som er 691. Og da skulle vi få ca. minus 2390 ganger sinus til 691 t. Jeg vil så prøve å si noe om hva tid dette punktet på gitarstrengen har størst fart. Den største verdien kosinus til en vinkel kan ha er 1. Og den største farten vi får, det er jo da når kosinus til 691 t er lik 1, og da får vi en fart som er 3,46, og da er i meter per sekund. Den største farten punktet på strengen kan ha er altså 3,46 meter per sekund. Den største farten hadde vi jo når kosinus til vinkelen her var lik 1. Hvis kosinus er lik 1, da har vi for eksempel en vinkel som er plassert her i enhetssirkelen. Og sinus til denne vinkelen er lik 0. Jeg vet altså da at når punktet på strengen har sin største fart, det er når t er sånn at sinus til 691 t er lik 0. Og hvis sinus til vinkelen er lik 0, da må jo hele funksjonsverdien til posisjonen være lik 0. Og at posisjonen er lik 0, det er det samme som at strengen er i utgangsposisjonen, altså her. Så den største farten
har vi når S er lik 0, posisjonen er lik 0, altså når strengen er i utgangsposisjonen. Og det er jo naturlig å tenke seg at farten er 0 når strengen er i denne posisjonen og denne posisjonen. Og det er jo når S, altså posisjonen, har sin største verdi. For eksempel hvis sinus til vinkelen er lik 1, da er vi her, og da er kosinus til vinkelen lik 0, altså farten er lik 0. Så det stemmer med funksjonsuttrykkene det også. I dette punktet er posisjonen størst, utslaget størst, der er farten 0. I dette punktet, i denne posisjonen, er utslaget lik 0, og her har farten sin største verdi. Den største akselerasjonen punktet på strengen kan ha, det må jo være når sinus til 691 t har sin største verdi. Absoluttverdien til den største akselerasjonen, det må være 2390 meter per sekund i andre. Akselerasjonen er pluss 2390 når sinus til funksjonen er minus 1, og den er minus 2390 når sinus funksjonen er lik 1. I begge disse tilfellene så har vi at kosinus til vinkelen er lik 0. Når sinus er lik 1 og når sinus er lik minus 1, da er kosinus lik 0. Og at kosinus er lik 0, det vil jo si at farten er lik 0. Så akselerasjonen har sin største verdi i disse ytterpunktene her, når farten er lik 0. Og det er også der posisjonen har sin største verdi, utslaget har sin største verdi. Det vi kan se, det er jo at hvis S er lik 0,05, altså positiv, da er vi her, da er akselerasjonen negativ, altså den med retning nedover, mens hvis S er minus 0,005 og punktet på strengen er her, da har akselerasjonen positiv retning oppover.